Nå har jeg tenkt å vise hvordan jeg former halsåpningen og strikker halsen på en genser hvor jeg samtidig gjør raglanfelling. Og jeg kommer til å vise hvordan jeg tenker når jeg skal fortsette raglanfellingen samtidig med at jeg skal felle masker og lage selve halsåpningen, hvordan jeg plukker opp alle halsmaskene, og hvordan jeg strikker selve halsen. Da skal jeg begynne å forme halsåpningen på denne genseren. Jeg har gjort raglanfellinger opp til der hvor oppskriften min sier at nå er det på tide å forme halsåpningen. Jeg har passet på å, skal vi se, jeg har avsluttet her hvor på slutten av omgangen min, her begynner ny omgang. Og så har jeg klippet av garnet. Den siste omgangen jeg strikket nå, det var omgang uten felling, slik at jeg skal felle på neste omgang. Det er fordi at mens jeg former halsåpningen, så skal jeg fortsette å gjøre raglanfellinger. Og når jeg former halsåpningen, så kommer jeg til å strikke fram og tilbake. En omgang på retta, en omgang på vranga. Og da vil jeg gjerne gjøre raglanfellingene mens jeg er på rett sida, så jeg slipper å gjøre dem vrangt. For jeg vil gjerne gjøre det så enkelt for meg selv som mulig. Så derfor stopper jeg på. Jeg vet at jeg skal strikke første omgangen min nå på rett sida, og så blir neste etter der på vrangsida, så derfor så planlegger jeg litt slik at jeg kan gjøre fellingene på rett sida, altså på den omgangen som blir den første jeg strikker nå. Og en annen ting jeg har gjort for å forberede meg litt, er dette er framstykket mitt, og her er fellingen i hver side, så har jeg bare telt meg inn fra siden og satt et merke på hver side av halsmaskene foran. I mitt tilfelle her mener jeg at jeg har 11 masker, og det er de 11 midterste maskene. Klart har du et partall masker her, så gjør du 10 eller 12. Men at det er de midterste maskene. Og da skal jeg ikke begynne å strikke, for da vil jeg ha en omgang mer på siden her enn på den andre siden. Så jeg skal bare flytte noen masker, for nå har jeg lyst til å begynne omgangen min innpå her. For hvis jeg hadde begynt omgangen her nå, så hadde jeg måtte begynt å felle på skuldra her. Og da hadde jeg fått halvparten, når jeg var i gang med å forme halsåpningen da, så ville jeg fått halvparten av fellingene på vranga og halvparten på retta, og det blir litt mye å huske på hvis den ikke trenger det. Så nå tar jeg bare maskene løst over på andre pinnen her. Helt til jeg kommer frem til det første merket mitt. Så tar jeg det av. Finner jeg en liten pinne. Kan være en lang sikkerhetsnål, hva som helst. Bare det gjør jobben med å være ventepinne. Så tar jeg og setter. Disse maskene her kan også felles av for så vidt, men jeg synes det er mye greier å bare sette dem på en ventepinne. Står ofte fell av de midterste maskene, det kan en gjerne gjøre. Men jeg pleier å gjøre det på den måten her. Sånn. Der. Da
skal jeg ha 2, 4, 6, 8, 10, 11 masker. Så da har jeg riktig antall masker. Dette varierer selvsagt etter oppskrift og størrelse, så sjekk med oppskriften du følger, sånn at du har riktig antall masker her før du fortsetter. Og da skal jeg finne det garnet jeg skal strikke med, og så skal jeg feste det slik at jeg får garnet jeg skal strikke med, det begynner her. Så skal jeg feste det, og så kommer jeg tilbake med neste steg. Da har jeg fått festet garnet mitt, som jeg skal strikke med, sånn at det kommer ut her, hvor jeg skal begynne å strikke. Og da skal jeg begynne med å felle 3 masker. Da strikker jeg 1, og strikker 2. Maska til høyre, tar jeg og drar løst over. Der er felt 1. Så har jeg felt 2. Og så har jeg felt 3. Og så fortsetter jeg bare å strikke. Når jeg kommer hit, så gjør jeg raglanfelling som vanlig. Og da er det, skal vi se, der. Stopper jeg når jeg har igjen. Når jeg har 2 masker før midtmaskene, pinnen inn fra venstre, løs av, venstre pinne inn, nei, hva sa jeg? Pinnen inn fra venstre, og 2 masker løs av. Så venstre pinne inn fra venstre også, og strikke. Strikke de 2 midtmaskene, og strikke pinnen inn fra venstre, og strikke de 2 neste maskene sammen. Og slik fortsetter jeg, rundt på hele omgangen, helt til jeg kommer hit igjen. Og når jeg kommer hit, som nå er slutten av omgangen, så kommer jeg tilbake med neste steg. Da har jeg fått strikket meg hele veien rundt. Her begynte jeg. Og felte 3 masker, og her er jeg nå. Da snur jeg strikketøyet til vrangen. Så skal jeg felle 3 masker ifra vrangen. Da begynner jeg med å ta første maske løs av. Strikker 1 vrang. Første maske løs over den andre. Her har jeg felt 1. Strikker 1 vrang, høyre maske over venstre, nå har jeg felt 2, så gjentar jeg det en gang til, og da har jeg felt 3. Så fortsetter jeg bare å strikke vrangt hele veien tilbake hit. Og nå skal jeg ikke ha med noen fellinger av noe slag, nå strikker jeg bare vrangt tilbake. Og når jeg kommer hit igjen, så kommer neste steg. Da har jeg strikket vrangt hele veien tilbake. Neste steg da, det blir å snu til retta igjen. Og så fortsetter jeg på samme måten, gjenta akkurat det samme jeg har gjort, men denne gangen så feller jeg 2 masker i hver side. Og så 1, og så 1. Antallet masker som man skal felle, det står i oppskriften, så det kan være individuelt. Da skal jeg gjøre mine fellinger ferdig, og så kommer jeg tilbake med fortsettelsen.
Da jeg ferdig med å forme halsåpningen. Her bakstykket, og her framstykket, hvor jeg har felt i hver side for å bue halsåpningen. Og det neste jeg skal gjøre da, det å strikke selve halsen. Og når jeg skal gjøre det, så har jeg aller først, da jeg endte opp her igjen, etter å ha gjort siste fellinga på halsåpningen, så har jeg bare strikket meg rett hele veien rundt, slik at det jeg kan begynne å plukke opp masker langs fellekanten min. Og da har jeg garnet jeg skal strikke med her. Og her pinnen, rundpinnen som jeg har brukt. Den skal jeg ikke bruke noe mer nå. Men jeg skal strikke alle maskene over på en kortere pinne for å lage vrangborden til halsen. Men jeg begynner altså her med å plukke opp masker. Og da har jeg funnet meg en kort rundpinne som en halv størrelse tynnere. Og så begynner jeg bare, jeg holder garnet helt vanlig som jeg gjør når jeg strikker. Og så stikker jeg pinnen inn gjennom maska som Jeg bruker ikke maska her hvor jeg har felt, og ikke det gleppet innenfor, men maska innenfor der igjen. Sånn, for da blir det ikke høl. Og så plukker jeg bare opp garnet, og strikker igjennom. Så da har jeg plukket opp en maske. Så gjør jeg det samme nedanfor. Pinnen igjennom, plukker opp garnet. Jeg plukket opp to masker, og slik fortsetter jeg helt til jeg kommer ned til pinnen her hvor jeg satt av midtmaskene på framstykket. Hvis jeg hadde felt dem, så hadde jeg bare fortsatt å strikke opp masker på midten foran her også. Men det trenger jeg ikke nå, som de maskene står klare på ventepinnen min. Nå trenger jeg bare å strikke meg bort dit. Så maskene her klare. Nå strikker jeg bare dem rett over på den nye pinnen min. Slik som dette. Så fortsetter jeg å strikke de tre maskene over på den nye pinnen. Så plukker jeg opp cirka tilsvarende antall masker langs denne fellekanten, som jeg gjorde her. Og når jeg har gjort det, da strikker jeg masken jeg har her, også over på den korte rundpinnen min. Og når jeg tilbake igjen her, ved begynnelsen av omgangen, og har fått samlet alle halsmaskene på den korte rundpinnen min, så kommer jeg tilbake med hvordan jeg strikker selve halsen. Da har jeg fått samlet alle halsmaskene på den nye rundpinnen min. Og jeg er klar til å begynne å strikke selve halsen.
Den skal ha en vrangbord, hvor jeg strikker en rett og en vrang. Og da begynner jeg. En rett og en vrang. På den vrange så går jeg bak garnet, inn gjennom maska, tilbake bak garnet og ha pinnen. Nei. Etter den vrange skal det være rett. Vrang. Rett. Vrang. Og slik fortsetter jeg. Helt til jeg kommer til begynnelsen eller slutten da, av omgangen min. Der vil jeg fort se om vrangborden min går opp, altså om det blir rett vrang hele veien, eller om det blir to rette eller to vrange masker etter hverandre i overgangen mellom gammel og ny omgang. Hvis det skjer, så bruker jeg å enten legge til en maske, eller å strikke to masker sammen, slik at den holder rett vrang hele veien, også i skjøten mellom omgangen. Men det ser den når den kommer hit. Jeg pleier ikke å telle når jeg skal gjøre slik på halsen, bare for å se om det er partall, antall masker jeg har. En kan gjøre det, men jeg synes det er like greit å bare strikke rundt. Og hvis det viser seg at jeg har oddetall, antall masker, så strikker jeg enten to av dem sammen, eller plukker opp en maske ekstra. Så har jeg løst det. Og så fortsetter jeg hele veien å strikke rettemasker over rettemasker, vrangemasker over vrangemasker, slik at det til slutt blir en sånn vrangbord. Så da fortsetter jeg med det, å strikke en rett og en vrang og en rett og en vrang, helt til halsen har den lengden som jeg ønsker. Og når den har det, så kommer jeg tilbake med fellinga. Da har jeg strikket halsen så langt som jeg skal ha den. Og jeg er klar til å begynne å felle. Og da passer jeg bare på at jeg er på begynnelsen av omgangen min. Og så begynner jeg fortsetter å strikke annenhver rett og vrang, samtidig med at jeg feller. Så jeg strikker en rett, en vrang, plukker opp den maska jeg strikket først, og drar over den andre, så jeg har felt igjen. Så strikker jeg neste maske, plukker opp maska til høyre, drar over, da har jeg felt to. Så fortsetter å strikke vrang over vrang og rett over rett. Og slik fortsetter jeg til jeg har fått felt av alle masken. Jeg må passe på at jeg ikke feller for stramt, for da blir det ikke noe særlig elastikk i halsen. Kanskje til og med begynt litt stramt her, så jeg får komme i gang og felle litt løsere. Sånn. Og grunnen til at jeg vil ha det elastisk er fordi at jeg skal brette halsen inn og syne fast på innsida her, og da vil jeg jo at alt skal kunne strekke seg når genseren skal bli dratt over huet. Men det er det. Da skal jeg fortsette å felle helt til jeg sitter rett igjen med ei maske her. Og når jeg gjør det, så klipper jeg garnet, og så drar jeg bare garnet gjennom siste maska her. Og etter at det er gjort, da er halsen ferdig, og det eneste som gjenstår er å brette den dobbelt og sy fast her på vrangen. Da får dere ha tusen takk for at dere
for at dere så på. Takk for meg.